Mateffekten kan gjøre ris til likestillingsris. For det finnes ris som tåler flom. Og hvis familiene I Sør-Øst-Asia får dyrke den, kan risavlingene deres overleve flommen. De vil få bedre økonomi, så de kan sende jenter på skole. Flere kvinner vil delta I arbeidslivet, og et land som Bangladesh kan oppnå høyere likestilling, som FNs bærekraftsmål nummer 5. Vi når bærekraftsmålene med mat.